Ja, da er vi på Haukeligrenna. Vi har akkurat spist. Skal vi videre mot Hardangervidda? Jeg for min del er her for å nyte naturen og se det. Og se naturen oppleve dette her. Svein Arne, han er her mer for mer på helsemessige årsaker. Skal vi filme litt når vi kommer utover på veien og ser litt? Det er bra. Blir kvitt noen kilo. Ja. Ja. Jeg har vært inne og spist her. Utrolig fint her. Og som dere ser så er det snø på fjellene. Det har vi cirka et par timer igjen videre oppover i landet. Og så kalt Hardangervidda. Se her, snø og flott vann. Eneste utfordringen vi egentlig har her oppe, det er vel rett og slett for sjåføren. Ja. Og så taxisjåføren. For å få gi han nok mat. Vi kommer tilbake etterpå. Ja, da er vi på vei videre. Bare se litt av naturen her. Det er fantastisk. Se på naturen. Vi er som sagt på Haukeli nå. Så vi skal filme litt mer når vi kommer nærmere Odda og Hardangerfjorden blant annet. Så det er bare litt av toppene. Ja, Rolf, da har vi ankommet her i mørket på Mårbødalen Camping, like under Hardangerfjord. Da skal vi inn og kose oss på hytta her sånn. Det blir kjempeflott. Ja, skal vi inn og legge oss? Ja. Skal jeg ta deg med bare inn så dere kan se her hvordan det ser ut her? Ja, jeg tar kasser vel først. Nei, dobbeltseng! Det her kaller jeg, hvem som har bestilt en hytte her? Jeg spurte om jeg vil ha den der logsvit. Nei. En dobbeltseng. Ja, du har med deg soveposen, du. Du kan vel... Ja, du kan ligge ute. Du kan sove på gresset der, du. Ja, det er bra det. Så her, uff. Så her skal vi sove, da. Eller jeg. Toalettet var kaldt vann. Sånn. Ja, da ses vi igjen i morgen, folkens. Yo! God morgen, Rolf. God morgen. Det er klokka 5:30 på morgenen, og vi skal starte opp på fjellet og traske på vidda. Vidda Don Juan. Det er bare å hoppe i dusjen nå. Kose her. Skal vi se, jeg kommer ut av hytta her. Her er flott, vet du. Se de fjellene. Her skal vi opp. Med et par timer. Så jeg kan få en god frokost der i Eidfjord her. Kreis på hytta. Rett opp. Elva rett ved siden. Det er fint. Ja, da er vi på vei ut fra hytta her. Da skal vi kjøre de siste kilometerne opp til fjellet. Først av frokost. Ja, skal først av frokost. Så kan jeg se fjelltoppen her. Skal vi kjøre noe inn? Nei, først av frokost. Skal du ned og så tilbake igjen? Greit. Ja, da har vi første tabbekonto hos en annen. Vi skulle ned og få en god frokost før vi gikk oppover i dag. Det var ikke ett bageri, det var ikke en butikk, ingenting som var oppe. Det var en bensinstasjon med noen slafne pølser og noen kanelboller. Kanelboller. Og det ser ikke jeg på sånn noe sunt og greit på denne turen her. Begynner med masse sukker. Han har kun spist hamburger, pommes frites. Så begynte du med potetgull i går, en sånn pose med skruer. Og nå er det den der veteboller, så... Det er ikke noen slanketur. Ja, du kommer til å få sting, du. Hold i siden om en gang. Han har akkurat tatt av veien her nå, og nå skal vi kjøre 11 kilometer inn der vi skal begynne å gå fra. Men, som sagt, de har også bompenger her, så vi må betale bompenger før vi kjører inn på denne storveien her. Innover her skal vi 11 kilometer nå. Og så begynner vi å gå. Og gå.
å gå. Ja, det er veldig flott innover her. Tung tur innover. Ja, tung tur. Godt ikke sekken er tung. Det er det mange som har lurt på hvorfor han aldri har vært i ditt studio før. Han er altså forlovet til din samboer. Nei, jeg vil lenge nå. Og så har man tenkt på hvordan blir det med... Skal vi til Tinnhølen? Tinnhølen, ja. Da fant vi en sånn grei vei, sånn går en mil innover her. For det er det som er lokalkjente. Men jeg har, og det har vært mange som er her før også, så det er ikke sånn at vi måtte vente i 11 år eller sånn, før det skulle kunne skje. Og du har hatt en god frokost i dag, Svein? Ja, han har kanelbolle. Han har kanelbolle. Ja. Han går i mange timer. Ja, her kommer en av de lokale... Bom for bensin? Sånn hundespann. Trener de. Sikker på han kommer til å hilse. Det gjorde han. Hva er spørsmålet? Hallo, Rolf Borger er klar for sitt livstur på Hardangervidda. Og han er dressa opp. Jo, men! Det er Bergans fra Tokke 2. Jo, men! Nye turko. Se på de. Med mange mil. Mange mil. Her var kjempeflott å køre inn. Nå kom vi 1,1 mil gratis inn på Hardangervidda. Det koster 100 kroner, det er det verdt. Nå skal vi gå mot sola. Det blir bra. Gud, vi gleder oss nå. Det er spennende. Og nå begynner turen for alvor. Nå skal vi gå inn der. Rolf gjør seg klar med mobilen. Er du klar, Rolf? Rolfinho? Er du klar? Jo! Den veien. Jo, this way. Skal vi over der? Ja. Det er Sandhaug. Sandhaug, 5 mil neste! Bladene nå, tenker jeg, så sier hun litt. Det. Akkurat sånn du så for deg. Ja! Se på den flotte naturen her, hæ? Et landskap. Fantastisk. Det er for erfarne. Det er helt sikkert. Her skulle du ha vært før, altså. Her skulle du ha vært før for å gå. Jeg skal nå være før. Ja, da har vi stoppet opp her og ventet litt på Svein Arne. Hardangervidda Storesjøen. Også kalt Vidda Don Juan. Fantastisk. Snart blir han borte bare som en prikk. Horisonten her. Må du bare sette deg ned, Sten, hvis du føler for det? Ja, vi kan dra på litt nå. Ja. Fantastisk. Og så har vi jo fått et fantastisk vær. Et fantastisk vær her. Så
Synes du det var fint her? Hæ? Synes du det var fint her? Ja, her det fint. Her får du liksom... Se her, hen der så har du snø. Der ligger Hardangerjøkken. Ja. Det en stor isbre. Nei, jeg er for god. Kose oss. Kommer vi til skilt der? Ja. Kommer vi til skilt? Skilt, ja. Skal vi se hva du så der? Ja. Skal vi se om vi har gått riktig vei? Jeg ikke sikker. Jeg sikker. Går du? Sandhaug, det der vi skal. Sandhaug, det så i lende. Så vi må gå på vannet, rundt vannet, enten det. Så Lars Månsen sier, ellers kan vi gå over vannet, men da blir du ganske blaut. Og det gidder vi ikke nå. Eller ta kanon da. Ja. Den har vi ikke med oss. Vi tar, vi svømmer. Vi svømmer. Vi kan, ja. Da har vi kommet til et vann som vi er nytt til å komme oss over. Skal han svømme, eller skal han ta kano? Da er det bra vi. Til, så skal vi ha oss noe mat. Jeg skal ha noe lapskaus, hjemmelad lapskaus. Så en annen, han skal vel ha, kjøpte du med deg noe morud, sånn potetgul, var det det? Ja. Potetgul, eller var det? Ja, var det okay. Eller var det bacon crisp? Ja, bacon eller så. Ja. Så hadde du vel med deg noe vinerpølse også, var det gøy? En del strøm i vannet her. Så jeg ser det begynner å blåse litt opp her. Begynner å blåse litt nå. Ja, men det gjør ikke noe. Er du Vilmarkensen, så er du Vilmarkensen. Ja, skal vi ha oss en liten matbit. Da har vi satt oss ned her for første gang nå. Da er vi helt halvveis, tenker jeg. Skal vi ha litt god mat. Den andre han tente opp grillen. Han små fryser. Det betyr at kanskje ikke han har gått så hardt. Så vi får kanskje ikke øke tempo litt de siste tre timene. Så skal vi ha, jeg skal ha lapskøsengte, og du skal ha... Jeg skal helt bestemme. Sånn for... Han skal kanskje antageligvis... du har bolle, ja. Bolle. Ja, bolle. Bolle. Bolle, ja. Varme den opp. Varme den opp. Ja. Så, jeg skal i hvert fall ha lapskus, det kan jeg faktisk vise dere i tekken her.
Ja, det var den. Dette skal jeg ha nå. Lapskaus turmat. Har du altså den, og så hiver du opp en 350 gram varmt vann som vi skal lave på den der. Primusen, eller hva du kaller det. Og da blir det fantastisk mat. Vi skal lage, kan hende. Det er biff and potato. Lapskaus oksekjøtt. Så skal vi se etterpå. Og for at ikke du skal bli syk og få vondt, så er det greit å ha med seg sånn et lite underlag også. Noe som Svein Arne ikke har tenkt på. Han har måttet bare bruke sekken. Det som er veldig viktig når du skal på tur og sånn på Hardangervidda, planlegge turen, ha mett, rett utstyr, så at ikke ting kommer som en overvakt. Nå begynner Rolf å bli skikkelig ringa her, altså. Nå har han klar maten. Sånn ser altså turmaten ut. Det er før han er forberedt. Nå skal dere se sånn blir når han er forberedt. Den kommer til å bli veldig bra. Ja, det er kjempegodt lapskaus. Dette skal bli godt. Det er som å lage det hjemme. Ja. Det blir fantastisk. Bare en tapp. Ja, da skal vi blande mat til å vann oppi maten her. Men det står en 4, 5, 6, 7 minutter. Skikkelig lapskaus da. Du bare rører litt opp her. Hvis du beholder den. Kanskje må ha litt vann til oppi, ja. Sånn, litt vann til, Svein. Klarer du det? Ja. Jeg skal hjelpe deg. Ja, jeg får ta det. Vi kan ta litt til opp, så du spiller litt. Sånn skal jeg ikke drømme. Sånn. Ja. Kan det stå der? Svein, han har noen sånn sjokoladeblanding oppi her. Hva sa du nå, Svein Arne? Middagen er med spart til vi skal ut igjen. Ja, men det var så lurt at jeg kjøpte tre av de. Så jeg har både middag nå, middag i morgen og middag når vi skal ut igjen. Du kjøpte jo bare én middag, du. Jeg gjorde det. Hvor smart var det? Jeg har litt men det var ikke, ja. Nettopp, det var ikke så mye smart. Det er smart. Men det er sånn du lærer det etter hvert når du begynner å gå litt på tur og sånn, så får du en masse erfaring og sånn. Det er litt viktig. Her er det masse lyng og... Men vi ser ingen regn. Vi er nok på Rauland og har gått ned på beite. Men det eneste vi kanskje kan se, det er noen fjellrev eller noe... Riper. Kanskje noe gaupe. Når jeg ser så tror jeg nok ikke bjørner sånn, de vil ikke kunne leve her. Det er ikke så mye mat å finne her. Nå skal Svein Arne ha kaffe. Pulverkaffe. Vinterkaffe. Det var godt at det var noen som hadde tatt med seg vann da, Svein Arne. Det var flaks. Det var godt. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten det. Nei. Jeg vet ikke hva som fant på det. Nei, det vet jeg heller. Men plutselig hadde vi vann i sekken. Ja. Hvilken vind, din eller min sekk? Det var grønn, altså. Ja, det var grønn sekk, ja. Ja. Hei, hei. Ja, og sånn ble lapskausen når den ble ferdig. Fantastisk. Dette kommer til å bli godt. Og din, Svein Arne, skal vi se hvordan den der... Kaffen ble sånn, ja. Helt svart. Og den der frokostblandingen din da. Er det bare vann, eller ble det litt grøt? Bare grøt. Vi må se. Litt melke, vet du. Vi må se. Ja, det, og det lukta kanel. Mm, det er misunner jeg det rett og slett ikke. Jo. Kanel i svingene. Lukta godt. Mm. Det blir et stykke vi har tilbakelagt oss her nå. Og nå kommer vi inn i en liten sånn stein. Masse stein. Skal jeg ta så god foran og vise litt vei til Svein, så at han ikke spør feil her. Så hvis du bare følger med her nå, Svein, og går forsiktig, bare følger med på beina mine, ikke noe annet.
Det er utrolig heldig med været. Så hjalp det å få i seg noe mat og litt energi her, så. Ja da. Så ser dere her, den steinen her, det er T-en står for turist. Så dette er turiststi. Den fører også fram til en turisthytte. Jeg er litt usikker på om vi gidder å ligge på den hytta, om vi rett og slett skal ligge under åpen himmel i soveposen. Jeg kjenner Svein rett, og han er ikke vant til å reise, så har vi ikke han med seg soveposen heller, tenker jeg. Så det ble vel hotell på han, og så får jeg ligge under åpen himmel, tenker jeg. Ja. Fokus. Fokus. Treffer steiner. Så må du se ut hvis man er fokus glatt her. Ja. Da må vi tenke at det skulle være trengt. Og du sa Wenche Myhre. Ja. Ja. Hvordan tid da? Nei, her ble det vanskelig. Så her må vi bare, vi må ta en Monsen. Jeg skulle ha et kano, men nå har vi ikke kano. Nei, så vi må rett og slett bare krysse. Her må vi bare egentlig bort på fantasien. Treffe steiner, kjenne hele tiden om steiner er de løse. Hele tiden. Det blir ikke lett altså, det kan jeg bare si. Det... Her er det dypt vann. Ja. Rolf kom greit over. Vi ser det litt verre. Og det er veldig dypt mellom steiner her. Så ramler jeg ut i her, så... Nå har jeg gjort det altså. På langt er det veldig viktig å ha med seg rett skotøy. Ja, det er viktig. Da har vi gått i snart 4,5 timer. Det var litt hårdete, synes jeg. Men vi tar utfordringer på strak arm. Vi gir oss ikke. Det bare kjøre på. Det har gått 4,5 timer. Ja. Pepsi Max er tom. Ja. Rolf leder han. Rolf leder han. Ja, det går til med en liten bil. Ja, og såpose da. Nei, da har vi snaut 1,3 kilometer igjen til hytta. Så vi bare står opp her og drikker pause. Vi har gått i 4 timer og 30 minutter. Ja, 4,5 timer har vi gått i. Så nå er vi bare tatt med ro og slapper av, bare koser oss, nyter og kikker på utsikten. Rolf kan bare legge seg her sånn. Så det kan være at han bare blir her i natt. Og så kommer han bare ned på hytta til frokost i morgen tidlig. Var det ikke det? Ja, det er bedre enn noen svanemann, altså. Det kan jeg bare si. Vidda svar på dobbeltseng. Ja. Bare nyte utsikten, da. Det er ikke det. Det er noe vi kan. Blåser litt, men sånn er det på vidda. Men bare tåle. Vi bare sniker oss opp her nå, for nå tror jeg det er et eller annet som ligger her oppe over kammen her. Skal vi se, ja, se den. Nå er vi bare helt stille. Skal vi se hvor nærme vi kan komme. Så de er kjent for å bite litt, altså. Men det er de, altså. Bare helt stille nå. Shh, shh. Siktig, jeg tror han har sett oss. Hei! Hei! Ja, visst, faen, der lå han, ja. Ja, ja, ja. Du kom akkurat nå, du har vært her en halv time nå. Ja. Nei, jeg ligger litt etter. Åh, men, det er over 4,5 timer nå. Nei, ingenting, vet du. Det er ingenting. Nei, men nå har jeg gått 2 ganger da. Ja, det er bare, jeg har bare 4,5 timer igjen. Ja, det var det. Ja, da er vi snart ned, bare halvtime igjen, så er vi fremme. Ja. Da skal vi ha sånn kald pils. Det skal vi gjøre. Ja.
du kan se rundt her, er det sikkert mulig på pils. Å ja, her er brygger de. Og, her lager de egerpils. Her lager de sånn, på de her små bærene her, de her, de lager de øl på. Å, det blir godt. Mm. Nå nærmer vi oss Nordmannloggen. Det blir nydelig. Det er jo fiskelrado det her. Det er her all den store fisken kommer på. Vi bare håper han biter på. Løper helgen. Vi ser når vi kommer over kanten her. Kanskje vi kan se hytta. Er det håp det? Skal ikke være så langt igjen nå, altså. Yeah! Yeah, Jordan! Oh. Gjorde du? Yeah! I see the cabin! Oh! Fann, var ikke bare deg privat hytte? Yeah. Nei, er det den lille der? Yeah. Hæ? Yo! Da er Rolf fornøyd. Det står nesten 5 timer, så får han øye på Sandhaug turisthytte. Vi får ta en annen time på øye, og så er det videre nesten 5 timer. Her er Nordmannsloggen. Jeg sier sånn, jeg skal ikke være lenge inne nå før jeg spiller med fiskestanger, det skal jeg love deg. Jeg tror jeg må bli til sjansen i kveld også. Lykke til. Ja, lykke til, takk. Skal skitt fiske, heter det, Rolf. Skitt fiske. Loggen. Jeg utsprenger for storøten på hele vidda. Det er fantastisk. Ai, ai, ai. Jeg har vært her også. Ny plass krysset opp, krysset. Begynner snart å gå tom for plasser, men jeg får bare besøke det en gang til. Ja, nå springer bare Rolf, altså. Nå lukter han hytte. Fikk han ferten her nå. Fikk han fart på rumpa si, skal vi si. Se på det her, det er hotell midt på vidda. Det er det flotteste. Det var fint, altså. Ikke helt. Skal vi solteltet her nede, eller skal vi spørre om vi skal få et rom, eller noe skal vi? Nei, kan vi ikke bare legge oss bare rett på gresset her nede, da? Ja. Jeg har jo... Jeg har jo jakke. Jeg har jo jakke, Rolf. Jakke, ja. Ja. Da er det gris. Don't go! 13 kilometers in 4 hours, 57 minutes, 7 seconds. Lap time. Oi, vi er i 16 minutter nå, på kilometeren. Det er bra. Nei, dette var en flott hytte. Hæ? Så bygge opp det der svære bygget her midt. Tenk å finne på det, så bygge det. Ja. Det var pågangsmot. Det er den vi skal være på. Føl. Hæ? Har ikke noe tro på det? De kjører inn i hullet her. Nei, da snur jeg bare. Gå ut igjen. Svein skal feire med en hull alle plasser han er på. Men bare en. Bare en. Det er bare tøys. Ja. Oi! Flott. Da gikk det på 1 time og 20 minutter. Her er det bare å snike seg ut i mørket. Så vi ser om vi kan finne for en fisk. Et skikkelig storøret. Da må vi snike oss ut. Med hodlykta på. Ja, dette blir spennende, det kan jeg bare si. Altså. Dette har vi gledet oss til hele dagen.
jeg får filma litt etterpå. Det ikke noe som er bedre å stå her med et lite fjellvann, høyt på fjellet. Får vi senga, vet du? Nei, det var dårlig vær i dag. Dårlig vær. Det er ikke dårlig vær det her. Det her regner syden oppå vidda det her. Det kan jeg bare si. Får du et kikk utover her? Får vi se. Nydelig lite kjern. Oi, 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 oi. Fått en 3-4 allerede. Skal jeg fortsette å se om storørreten hogger på. Jeg gir meg ikke før det er oppnådd. Ja, fisken er altså ikke akkurat de største enda, men det er gøy å få fisk på kroken i hvert fall. Det napper litt. Så da får vi bare være tålmodig og håpe at det smeller til snart. Og der fikk du den, Rolf. Nei, det går villmarken, sønn. Men jeg har vært ute og fisket. Det har gått 6-7 kilometer. Og Rolf, han har gått i le. Jeg var ute tidlig på morgenen i dag, så jeg gikk heller når det var klarvær. Fossene gikk jo midt i stormen her. Lungebetennelse og influensa og alt som er. Jo! Det må bare kjøre hardt på, skal han tåle det. Ja, da er Svein Arne på toalettet. Jeg har akkurat vært ute på Vildmark, og her kan jeg se hvordan han har det, han Vildmarkens sønn. Alt er kastet på gulv, han er ikke vant til å være på fjellet i det hele tatt, den mannen. Her er det jo sokkene. Senga har han forholdsvis greit ryddig. Ellers har han ikke vært noe særlig ute, men han har koset veldig kjøpt inn. Potetgull har han kjøpt inn i senga si. Det er Svein Arne sin. Og så har han sjokoladen her, som han nesten har spist opp. Og når han har gommlet opp alt dette her godteriet her, så tar han alle klærne og sokker og alt, og det slenger han bare rett og slett på gulvet, altså. Rett og slett på gulvet. Ja, ja. Men nå skal jeg prøve å få med meg ut litt. Ja, her henger jo mine klær, da. Men nå skal jeg vente på han, og skal jeg prøve å få med meg ut litt grann ut, så han får litt igjen på den turen, så han slipper bare å sitte inn her og sture. Skal vi gå og se hvordan det ser litt ut her på, her er da korridorene og ganger og sånn, begynte natt, holdt jeg på å si. Og her er, må si det sånn, her rula Svein Arne i går. Han var internatsjef, det er helt sikkert. Og i naborommet vårt, så har de her vært. Ellers kan vi gå ned og se litt her, sånn. Det er flott plass, ser du. Jeg prøvde å få vekk han, og der har vi sin han. Har du ikke kledd deg? Jo, nå har du fått nå. Nå er jeg klar. Sa du? Ja. Ja. Så. Jeg skal være med. Her står det alt, og her er en håndkle mitt. Det har vært ude en del, det har vært litt glissbløt, så jeg måtte ha litt håndkle og henge det på tørk og sånn. Det henger der. Det har vi han. Så. Neida, så ellers, som sagt, så har vi hatt en fin tur, og det har vært greit, og det her er da, som sagt, internatsjefen. Ja, da har jeg fått med meg Svein Arne på en liten tur ut. Han hadde ikke så mye lyst, men her er det et fyselig vær i dag. Men pøsregn, og det høljer ned, du kan ikke se det på kamera. Det blåser, og det nei, det er helt, helt vilt. Så ser egentlig hytta sånn ut. Jeg tror jeg faktisk det begynner å snø også. Da har vi hakkebekkefinn. Skal vi ned til et vann her, og prøve å se om han Svein Arne kan få litt fisk. Så med det kroken, Svein. Her. Nå blåser det ganske kraftig her.
den broa her. Selv i vildmarka her så har vi broer som skal gås over. Enkelt som ser seg en nødvendighet. Det er også kalt en hengebro. Nå skal vi prøve å få sendt han en annen over den broa. Så vi står og filmer her og ser når han skal over broa. Ser dere at det er oppe her, så er det snø. Det vidde så langt du kan se. Steglatt. Det litt fest. Ja. Det er glatt. Her knaker det, og det braker. Jo. Det er viktig å gå støtt. Hæ? Ja, det foss, eller stryk, som vi også kaller det. Du har den? Hallo? Er det? Du har den? Ja, den. Jeg holder den, jeg tenker begge. Snepp. Snepp? Snepp. Ja, her kommer jeg gjennom her. Det er å gå gjennom og stolpe gjennom ulendt terreng. Det er bløtt da. Det er gode klær. Nå skal Svein Arne, må du passe på kroken da, så ikke du hyver den rett her. Ja. Han sa det var mye fisk, altså. Nei. Må komme an på fiskeren. Må du se... Se muligheten, Svein. Ja, jeg gjør det, men det var for godt. Svei mange. Nei. Jeg må hen på kanten der. Hei, hei. Jeg går imellom lyng og tare. Hva da? Ja, da skal vi over broa her. Og vi må høyere opp, så vi filmer her. Du kan ikke filme, du. Jeg kan ikke være snakk. Nå skal vi over broa her. Og dette her er ikke for hvem som helst. Her er det viktig å vise frem at det går litt stille.
rolig. Og det her kan en løpe hver fai, altså. Og sånn, men her er det viktig å vise seg på det. Kommer her, viktig å velge rett side av veien. Da har de lavet en sånn provisjon til å skrive på det sånn. Og her er det speilglatt, speilglatt. Da er det viktig å gå over det, støtte det der. Og da får du ha muligheten til det. Har du tag i veien? Tag i veien! Se! Der har du grepet! Der! Og så er det da å følge, rett og slett de sier seg selv, følge broa. Inn her så altså da tørkerommet for folk på hytta når de kommer og har bløtet det etter du så henger den inn her og her lukter det skikkelig høy og fy, hva er det du har gjort, Steinas? Nei Kommer du da inn i resepsjonen her så her er det da en kiosk som du kan få litt grann, ja, brus noen som du kanskje ønsker seg en øl eller et glass vin på kvelden sånn, kommer du inn her så har du da daglig stue her opp her så går du til en rom Kan du gå inn her, har du da peisestua. Her lå jeg da i sted og slappet av og hørte litt på radio, fotballradio og sånn. Peis. Dette er det man kaller turisthytte. Kommer du her. Så har du da noe som heter spisestue her. Her ser vi da frokost. I går så hadde vi en treretters middag her. Se om vi kan ta den med inn her. Så er det... Åja. Unnskyld, så. Sånn, så ser det sånn ut her. Sånn. Og så hvis jeg skal ha noe her, trykker jeg på den. Ringer klokka der. Og jeg tenkte jeg skulle bestille med en Pepsi Max, det hadde jeg kanskje ikke. Men en Cola Zero, tenker jeg. Ser det sånn ut her. I dag er faktisk siste dagen de er oppe her, og så legger de ned, og så åpner de vel igjen i mars, så er det oppe til. Hei, kan jeg få en Cola Zero? Ja. Ja vel, Svein. Nå har du fått vært her i ett døgn, og... Hvordan føler du dette her? Har du begynt å kjenne og føle på dette? Hvordan dette her er å være på vidda, og dette med å gå litt tur og fisk, og... Det er smerte. Det er smerte, ja. Ja, 24 timer i døgnet, rett og slett. Rein og pur smerte. Det verste var det på morgenen. Jeg var tørst. Det var for mange øl i går. Men da må jeg lese meg. Så neste gang da... Da må vi være nærmere. Ta en tur rundt i Grimstadbyen eller? Nå skal vi snart få oss en dusj i hvert fall, og så tar vi med oss kameraet ned, så må vi sette oss ned og fungerer. Ja. Det har du vokst forbi. Er du fart da, Rolf? Ja. Jeg starter. Nei.
Har du fått kjøpt øl, du? Ja, bare fikk en liten skvett. Det var det siste de hadde igjen. Den fikk jeg. Har du kommet hjem fra for å få barbert det? Skikkelig ubarbert og... Ja, jeg vet det, men det skal være sånn her på hyttetur på fjellet, på vidda. Da skal det være skikkelig kjegg. Vindig kjegg. Hyttetur? Ja. For meg virker det mer ut som du har vært på sånn en... Pub, hele helgen. Vi skal bare filme oss som ser ut på hytta. Ja, nå er det middagstid her. Ja, ja. Antageligvis. Er det noen på skippet? Ja. Ja, da har alle vildmarksfolk fått seg rett middag her, og det er visst. Kan minne noen fisk dette her? Det er noen fisk, ja. Er det ikke fisk? Vi tipper det fjell og rett fjell. Take one. Jeg tenker jeg det. Men jeg spiser ikke fisk. Nå får vi se om kokken har lavet noe spesielt til meg. Ja, her kom da biffen. Ja. Det er sånn. Nona, det er selv... Er det ikke det som har fanget fisken? Det er du, ja. Og så er det meg da som har vært og fanget kjøttet. Ja, nå har akkurat jeg vært og sovet en time eller noe sånt, men Svein er han skal. Hei! Nei, konjak! Konjak, ja! Ok, da får du ha en god natt. Ja. Så ses vi i morgen tidlig. Snakkes vi. Ja. Klokken 8 etter frokost. Ja. Veldig bra. Det er greit. Natt. Ja, det er det. Ja, da er vi faktisk oppe i protokollen i denne her hytteboga. Den begynte i 2000, eller 1999. Og da skal vi faktisk ta for oss den boka, lese alle navnene som er, så dette kan ta litt tid å gå gjennom alle disse navnene her. Det kan faktisk bli litt gøy, så skal vi lese alle disse navnene. Da kan vi begynne her. Det var Åge Hammerseth, Audun Nidelv. Neida, vi skal ikke det. Vi kan ikke lese gjennom alle de. Nå skal vi snart legge oss. Svein er kognak. Du har ikke sett, du kjøpte en kognak, du? Det var ikke så gal pris på den, det var 550 kostet det for en kognak, og det er ikke galt, Svein, når du er... Nei, kan man dele det på 6-7... Slurker. 8-10 slurker. Nei, så det var ikke galt. Og så dekte jo nesten bonden der, da. Ja. Ja, så synes jeg ikke var så ille. Nei. Det er første gang jeg har sett konjak som lukter jegermeister. Ja, da er det grytidlig her på søndagsmorgen. Nå skal vi ha litt frokost. Og så skal vi gå av gårde og gå en 6 timer. Så da ses vi. Yo, man! God morgen, Finn. God morgen. Ja, da er det frokost her på landstedet. Det går bra. Hei på deg! Yeah! Vi klarer 6 timer! Deilig! Yo! Au, au, au! Ah! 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 Hello! Ja, det er bra! Ja, det hadde. Fint vær, og
turen hjemme. Vi får se. Vi kan piske litt underveis. Og det. Vi ser før. Ja, da vi på vei. Andre folk. Hei! Kan du snakke til Kramer, du? Hei, hei! Har du vært lang på tur? Har du vært lang på tur? Ja. Nå har jeg endelig fått sett Hårteigen i det fjerne. Etter utallige ture på Hardangervidda, der er han. Alle har pratet om den. Det var flott. Over fjelltoppen, og så ser vi over til andre siden der vi skal tilbake igjen. Det er ikke langt igjen. 2-3 mil, kanskje. Rolf henger sammen ennå. Yes. Og Hårteigen er jo, nå er den knallflott, nå ser vi hele Hårteigen. Og den har vi i ryggen hele veien. Fjell og høst, det er flott. Får vi se om gjøkulen viser seg fra sin beste side. Får vi se, kanskje Rolf har tatt seg et bad på vei tilbake igjen her. Er du på tur, så er du på tur. Må ha et bad her. Må vaske seg litt. Her går tang og tare rett ned. Smaker godt. Smaker egentlig mest annars. Ja, vel, ja. Kommer du til å prate litt du også? Jeg blir aldri lei av sånn utsikt, det kan vi bare si. Se det flate, flotte landskapet. Oi, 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 oi. Da så vi Hårteigen da, heller. Her ble det vått. Så er det ut som vi må finne en plass å krysse. Så er det ut som det blir en Monsen. Her med buksa over. Vi ser når vi kommer frem der og ser. Du får holde meg i hånda her, fordi jeg ser ikke hvor det var slemt her. Nei, det blir en Monsen. Thank you.
Det er bare å gå. Ja. Yes. Kjempeflott. Åh, får du tømme skoene? Nei. Ja, det er litt frisk også. Ja, da. Men vi kjører på deg. Kjempebra. Det var litt gøy det også. Hæ? Det var gøy. Det er godt vi har medvind. Det er godt. Sivin, kaller du? Sivin? Lenge før at vi treffer på der vi tok av stien sist. Og nå har vi gått traktorveien rundt. Den er 3 kilometer lengre, kanskje. Men mye bedre å gå på, da. Nå har vi gått begge veier. Så har vi prøvd det, jo. Så der vi treffer stien igjen, skal vi ha lunsj. Da er det ikke lenge før vi er fremme igjen. Ja. Det er noen som sier alle bekker små. Det har du gjort før, Svein. Jeg tar jo før. Don't go. Den elva, vet du. Lukon. Hæ? Lukon elva. Lukon elva. Ja, det var rått. Ja, da kommer vi til et skilt her. Det er litt spent på faktisk hva det står på. Der. Skal vi se. Der, nei. Og her vi gikk over. Her vi gikk over. Og her vi gikk over forrige gang. Til Sandhaug. Vi gikk over den veien der. Og nå denne gangen her, så gikk vi 3 kilometer lenger hjemme. Eller gikk vi rundt. Alt jeg ser, hele fjellet. Da gikk vi der. Så, ja. Så når vi spiste sist, da satt vi der, og nå skal vi hen der og spise igjen nå. Og så var det der. Ja, da er det tid for å spise igjen her, så vi spiste på veien hen. Så skal vi tenne opp primusen. Den har jeg fylt opp i vann her til Svein Arne. Her er den. Vi ser bare på fyr i denne vinden. Så skal jeg ha sett et skikkelig realt måltid med kylling her. Ja da. Ja da. Ja da, ja da. Disse her har vi truffet og tatt følge med fra turisthytta. Vi møtte de her på veien. Det er Bamsefar og... Hva du heter? Hadda. Hadda? Og så var det? Grete. Grete, Hedda, Bamsefar. Så de har vi gått på tur sammen nå. De er motivert til de siste 4 timene nå.
et fantastisk landskap her. Ja, så prøver vi å få noen fisk, tenker jeg. Eller har du pakket ned stangen? Ja, pakket ned. Pakket ned, ja. Ikke et annet år. Fordi er det som tror seg en annen har lagt på seg på turen, så er det ikke det. Det er bare sånn bivinkel. Her igjen. Det er jo helt topp. Ja, blåser det. Det går så fort at det. Ja. Skal vi vite hva vi gjør. Har du sett? Herregud! Etter null time liksom, så er vi faen meg fremme. Jeg gikk jo kjempefort. Herregud. Vi er på sliten en plass i dag. Det har gått så lett da. Det var en fantastisk tur. Mye greier å gå den der traktorveien. Tinnhølen. En mil på grusveien, så er vi ute. Fantastisk! Det er litt trist da, turen er jo over. Det er jo sånn det alltid er. Det er ikke evig. Det er synd. Hei, Rolf! Vidda og utfordrer seg selv. Nå er vi endelig kommet frem til utgangspunktet. Kjent om det her, turen er over. Det er konge. Det er litt trist. Ja. Nei, vi får komme ned og se om bilen står der. Jo. Det er ikke sikkert. Stein. Oi. Ta sekken din selv. Kan du ta sekken din selv? Ja, men det gikk fort og greit i dag. Det gikk jo alt for lett. Her kan vi til og med ha med gamle Sam. Kanskje han kommer inn her. Får ta med en trillebåre tilfelle på. Takk for turen, Trosse. Godt gjennomført. Livets første tur på vidda. Da var vi gjennom her. Det er ikke den siste, det. Nei. Nei. Det var bra. Ja. Piece of cake. Det er ikke bra.
Ja. Campingvogn. Ja. Da lukker vi fort til litt av for den siste gang. Ja. Da vi på vei nedover fra Hardangervidda, nå kjører vi nedover. Og her er brøytestikkene så store som hus. Så det er gøy når vi kommer ned til Hardangerfjorden og kan få filme litt der. Nå kom regnet jo 5 minutter etter vi kom i landet, det får si, etter vi kom fra turen. Så 5 minutter etter vi kom til bilen begynte det å regne. Men her er det skinner sola. Og her er Sven Arne, han skinner, han gleder seg, det er bare 7 timer hjem, sa han, med bil, så det går fort. Ja. Er det noe du vil si til de der hjemme? Nei. Tenker jeg at vi skal sette den sånn, så kan vi la den stå sånn til vi kommer hjem. Se på de fjellene her. Her. Her båten gikk fra før. Fra broen. Dette her er kø. De som bor oppe der. Sikkert det er trøkk om vinteren. Hardanger. Plommer fra Hardanger. Har du lyst på? Nei. Det er ikke det. Blåre. Overalt er det sånne epler og plommer, men det er jo nok epler som er her, Hardanger, eplene. Se her også. Overalt. På andre siden her så er det en del plantasjer og sånn her. Sinnssyke fjell. Se her også. Her har du plantasjer og plommer og... Eplegreier som kan kjøpe et eple hvis det er noe. Hva er det andre eple? Plomma. Morella da. Ja. Det er morella, tenker jeg. Nei. Eppelfanter. Du sier det. Hardanger. Eppelfarmer. Vi må jo se, vi må ikke det. Oi, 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 se den du. Hva er det? Mr. Pepper Farmer. Oh, God! Vi må jo ha med oss noe minne fra Hardanger her.
Er det ingen som jobber her? Nei. Er det ikke dere som jobber her, nei? Nei. Å, nei. Bare legger opp sånn, og så regner det ut.